the yellow room we actually live in. What the fuck on this? I'm a familiar. Fuck. Cynthia. Eon, do I... Okay, Eon, do I just... Nei! Vi passer bak oss også, de kan komme bak. Jeg visste det, det er en bak dere! Ahaha, lol! Nice! Nice, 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 nice. Åh, du har så fine blå øyne. Make noise. Åh, du har så fine blå øyne. Nå skal vi byte hverandre. Jeg skal gå mid, så... Du går mid, ja? Jep. Jeg flasher. Good guy, motherfucker! Hvor er den? Jeg bare low-scoper, jeg. Han er i det jævla rommet jeg kunne med! Hvor tok akon min? Av og med det! Stabba det? He's probably saving the AVP. Ja, han stod i det jævla rommet. Det der... Ja. Faen, ass. Ikke rush, ikke rush, ikke rush. Jeg rusher ikke. Jeg er borte hos dere. Fuck my life! Ja, de planter her. En planter. Flashbang, altså går, ja. Nice. Jeg går til fjus. Jeg går til pikk meg. Nei, bare fake. Han kommer, han kommer, han kommer. Ta den. Not letting go! Not letting go! Kom igjen, Anders. Det var sånn millisekund. Cheer up, man. That was cool.